Nå har jeg hatt dette anlegget i 2 år, og jeg har per i dag ikke hatt servicemann på det. Ingen sensorfeil, ingenting. Det er veldig oversiktlig og veldig mye enklere å forstå dette enn de andre merker jeg har prøvd. Veldig mye bedre når jeg kan legge til alle modeller og bare trykke inn den jeg vil lese ifra. Og nå har jeg jo fremme alle V-linjene på hele E6-Moelv-krysset. Da ser jeg litt hvor de går igjen og bare trykker på den jeg vil lese fra. Og det er veldig raskt. Det er ikke noe jeg kan laste inn alle veimodeller på det prosjektet jeg driver med nå. Alle V-linjer, absolutt alt som vi har data på. Og ikke noe hacking eller legging eller, ja. Og så sensorer er utrolig raske på det. Det er nesten så du graver i sandtid. Det er ikke noe, det henger ikke etter i det hele tatt. Vi skal åpne 1,1 kilometer med firefelt nå til jul. Og den fylkesvegen vi driver med her vi står nå, den skal åpnes nå den 17. september for trafikk. Vi har en, blant annet en stikningsleder her på anlegget. Han er meget fascinert over Makin3D. Ja. Veldig enkelt da, for stikkere og de som sitter på kontor for å legge inn prosjekter og alt slik i den clouden som vi bruker. Det er kjempelettvint. De synes det er, ingen av de som har tatt stikkere på anlegget her da, som har sett Makin før. Men de blir litt imponerte når de kommer ut i anlegget og ser hvordan det egentlig ser ut der vi jobber med. Vi kjøpte en maskin nå som vi fikk før jul. Den og der valgte vi Makin3D på. Det gjorde vi. Så vi blir nok fortsatt å bytte ut det andre merket vi har til Makin3D, ja.